capture the moment. There's more than I don't know about all of those things that I long to believe about love, the truth, what you mean to me. And the truth is, baby, nervøs nå, jeg. Ja, det må jeg si. Hva heter du? Stig Guste Larsen heter jeg. Hei. Altså, der ga du virkelig gjerne. Ja, jeg prøvde så godt. Ja, det gjorde du. Utrolig nok så var det faktisk på de partiene der du gjorde dine egne vrier på låta. Der du tok den ned i stedet for å gå opp. Der du faktisk holdt tilbake i stedet for å gi på. Det var der jeg ble sånn, ah, her er det nå. Dette er interessant. For du trykket på veldig, og det kan også gå over til å bli for mye. Ja. Men du klarte heldigvis å på en måte vise mer i løpet av den låta. Og så på slutten her så bare ga du fullstendig F, og det var jo helt topp. Så du er videre i The Voice, og du skal være på mitt lag. Tusen takk. For en energi, altså. Det der var liv og død. Ja, det var det. Du skulle ikke la det glippe. Jeg satt faktisk snudd, og så er det ingen som har snudd seg. Og så sier jeg, ok, men det her kan jeg ikke glippe. Så jeg sitter og liksom, jeg føler den med deg, som jeg skulle vært på 80-tallet, og vi ser på en eller annen Tom Cruise-film. Så galskap. Men samtidig som jeg sitter og hører på det, så tenker jeg, jeg vet da faen hva jeg skal gjøre med han karen her, men han kan ikke glippe. Så trykket hun, så nå er jeg super happy. Gratulerer. Tusen takk. Ja. Da er det vel egentlig bare en ting å si, at du er videre i The Voice. Gratulerer. Tusen takk. Det er hyggelig. Jeg gleder meg. Gratulerer. Tusen takk.